er fortsatt litt å henge I fingeren på, skjønner jeg. Ja, da var den rebba og stort, og det den hele tiden. Ja, lykke til! Vi kjører her og her, og vi bakker med resten har en kjempestart nå. Dra resten av filmen inn, og dra starten. Sjette Sindre Bixre 2.13.61 Sjunde Svein Genise 2.14.37 Åttende Guro Majobben 2.15.04 Niende Roger Kast 2.16.77 Tiende Ole Endre Steinsson 2.17.08 Elve Kristiane Våling 2.19.46 Tolv Lis Vesser 13 Erik Kristian Flaten Og 14 Johans B. Klestad. Hjertelig, hjertelig.